Vi skal åpne opp luke nummer 14! Den 14. desember! Ja, Kristian er fremdeles syk. Så det er oss julekalenderåpnerne. Vi får se hva dette blir for noe. Det er vel nok et romskip, tenker jeg. Ja. Yes! Altså denne fartøy, eller jeg vet ikke hva jeg skal kalle det for noe. Men det kom ut av luke nummer 14, den 14. desember. Da er det vel nok en gang på tide å si ha det bra. Ha det bra. Lik videoen og abonner, så ses vi i morgen. Den er god. Ha det! Ha det!